Det ble kjørt tøft fra start, og du og Anders klarte ikke henge med. Hva skjedde? Ja, det enkleste svaret på det at vi ikke godt nok trent. Vi begynner å bli gamle gutter som litt seige i starten og fikk aldri opp farten i dag. Hva var egentlig planen deres? Ligge først, gå ifra og vinne med et stort smil om munnen. Hva kan du si om Eliassen som så suveren og går store deler av rennet alene? Ja, han best i år. Det har vært nydelige forhold i dag. Kan du si noe om stemningen over fjellet? Birken alltid konge. Det mange som sitter og heier underveis og skal grille utover dagen. Sånn, så det et fint renn. Veldig fint renn. Hvilke betydningen har stemning i løypa for utføringen av rennet? Når det går dårlig, så det en veldig fin plaster på sår og drive og gå der og få hvertfall bli heia på. Da er det ikke mange andre lyspunkter der.